Boksen kanal. I dag spiller vi Fortnite igjen. Season 7 er godt i gang, og det har kommet masse nye kule steder, og ja, alt er egentlig bra. Fortnite har blitt faktisk bra igjen. Men, ok, vi har landet i retail for å se om vi får noen kills. Jeg håper at jeg ikke dør med det. Så håper jeg at jeg overlever. Let's go. Ett kill. Den landen er borte. Så, ja. Lama! Please, gi meg launchpad eller rift to go, så jeg kan komme tilbake til ham. Launchpad. Der, ja. Er det en Scar? Ja, Suppress Scar. Det er greit. Vent litt. Jeg glemte at jeg hadde sniper ammo. Jakke da. Jeg må ta med sniper ammo. Ah, det var flere folk i retail. Ser som at han bruker Combat Pro. Ok, folkens. Takk for meg. Kom igjen da, pik. Pita, pita, pita. Kom igjen da, jeg har deg sitte. Pita, pita. Dør ikke? Selvfølgelig skulle jeg pitte på det. Kom igjen da. Okay. Helt ærlig. Helt ærlig, folkens, det der. Jeg klarer ikke å skrive det der. Det er normalt. Ja. Ikke da. 15 stykker igjen allerede. Ok, oi, Scar. Oh, fuck.
Og så tar jeg ham. Ok. Ok, folkens, det var bare litt av en montage-greie-skit. Ja, ok. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra.